Hei opp, Malawi her igjen. Da skal vi se om vi får dette til å fungere. Jeg kan ta og lage noen pipes mens vi venter. Ikke helt hvor mange vi trenger, men dette burde nå være rikelig, vil jeg tro. Sånn, da kan vi ta vekk de. Jern har vi ikke bruk for. Det kan være vi har lyst til å bruke diamond pipes. Så nå har jeg fått ganske mye diamonds fra kåret mitt. Og jeg har laget meg noen kobberkabler i tillegg til de jeg hadde. Jeg har med en generator. Og hvis jeg nå tar med meg litt kull, sånn, da skal vi ha det meste. Så kan jeg ta og lage til her oppe mens vi venter litt på at det skal bli dagslys. Og da er laget det igjen. Sånn, kan jeg sette på en diamond pipe her nede. Sånn. Og så en face transport pipe. Sånn. Skal vi sjekke. Den var 101. Den er 100. Da kan denne her bli 102. Sånn. Ja. Da kommer dagslyset her. Så kommer vi oss ned her. Var det voldsomt da? Der. Heimen er like vakker som alltid. Så her er det akkurat blitt lyst, ja. Hei du. Jeg hadde ikke lyst på rotten flesh. Det blir jo spennende å se om vi får dette her til å fungere. Sånn. Grave ut litt ekstra plass her. Og så kan vi sette opp batboksen. Så ja, vi setter den der. Ja, den grønne siden kom ut, og det passer oss veldig bra. Og så kan vi sette generatoren under. Sånn. Slenger vi kull. Og da blir den fylt opp. Så kan vi ta og... Jeg tror ikke den skal trenge noe sånn signal. Se. Ja. Nå har den begynt å jobbe. Skal vi opp og se. Der har den plantet. Skal vi ta og lage det plass sånn. Og ok, den skulle kanskje vært en nærmere den da. Nå er jo spørsmålet om vi kan ta den vekk sånn uten videre eller. Kanskje hvis vi prøver å hamre den sånn. Ja. Det ser ut til å fungere bra. Ta vekk den. Vi flytter den en nærmere. Harvester. Sånn. Og så skal vi ta og... Ja. Den, sette inn en strømkabel. Sånn. Ja, nå ble jo egentlig den batboksen litt... Ja, ja, men det er ikke så mye. Vi skal nå alltid klare oss.
da sette på en gullkabel her. Ok, den koblet seg ikke til. Da skal vi ta og se hva som skjer nå hvis jeg bruker litt bone meal. Jo, det ser ut som funker det. Skal vi ta og sette på en diamond transport pipe. Hvorfor? Åja, selvfølgelig. Sånn. Og så, ja, vi sitter på en gull til vi. Sånn. Og så skal vi ha en face transport pipe. Der. Og vi ble enige at det var 102. Og så skal vi si til denne her diamond-saken at grønn som peker mot den, det er der kornet skal gå. Og ja, den bruker ikke kornet, ja. Den bare, du bruker den bare til å si hva som skal det. Så det er ikke en item, det er bare en instruksjon. Sånn. Ja, og da kan vi ta og legge noen ledninger ned i rør her. Så den kan få de. Så skal vi ta og legge stone transport pipe. Dette ser ut til å være helt fint. Vi kan fylle i med jord her under. Mer jord. Og så... Nei, den skal ikke gå der. Ja. Her har jeg egentlig ikke hastigheten så mye å si. Vi bare tar en sånn liten sløyfe rundt. Der. Da blir den svart. Så da skal vi se her om vi har noen frø. Nei, det har vi ikke. Men vi er jo så kjapp, så vi bare gjør sånn. Og da får vi frø. Og så skulle frøet i svart. Sånn. Da jeg tror jeg den skal funke hvis vi tar og gjør litt sånn. Ok, kornet går der, blir sendt bort til huset, og frøene blir sendt tilbake. Ja. Glimrende, om jeg skal si det selv. Det vil si, ikke sånn superglimrende, men glimrende nok. Ja da, din sau. Og da har vi rett og slett en fungerende liten vetegård, eller hva man skal kalle det. Og så skal vi putte i litt vann her for å sikre at ting faktisk vokser. Vi kunne jo selvfølgelig hatt vann inni her, men da, ja, da hadde vi tatt opp plassen, og det holder med en sånn waterblock til disse ni rutene. Så, og så bare på gøy, så skal vi ta og bruke opp barnbilen vår. Det går også an å legge til fertilizer etter hvert. Og så vet jeg ikke helt hva vi skal gjøre med frøen enda, for det at etter en liten stund så vil jo det bli fylt opp her nede. Jeg vet ikke om jeg... Ja, jeg kommer ikke på noe i øyeblikket. Om jeg skal bruke en obsidian pipe og pumpe det som da... Ja, for når frøene, når det blir mange nok frø her, så vil de rett og slett falle ut av denne her planten. Se om jeg kan gjøre dette uten å ødelegge. Ja, for her nå, her er fullt.
Ja, nå kan jeg faktisk putte i det. Når her er fylt, så vil jo vil det komme frø her, og så vil de falle ut av her. Hvis jeg hadde obsidien med meg nå, så kunne jeg faktisk ordnet det. Ja, jeg tror vi tar og gjør det nå med en gang. Løpe, dobbeltklikke på dobbelt V. Nei. Her ser vi jo hvor genialt det er når du har alt sammen samlet på ett sted. Sånn. Må vi se, da trenger jeg faktisk en redstone engine, bare for å være helt sikker. Og jeg har det med meg. Ja, og jeg har lever. Ja, nei, men det også. Da er det ikke noe problem. Sannsynligvis så kunne jeg laget det til, skal vi se, tenke litt mens jeg løper her. Jo, jeg kan egentlig lage det til sånn at jeg bare trenger en obsidian pipe, og så trenger jeg jo da den faced. Ja, men hva hvis jeg graver ned her, skal vi se, der er generatoren. Ja, ja, sånn. Så er det jo veldig brutt ut her, men det er jo ikke noe. Sånn. Her har vi... Ja da. Sånn. Her har vi det. Så skal vi bare tette igjen på andre siden litt i denne. Her visste jeg nå... Grave ut litt her. Og så tar jeg en obsidian transport pipe der. Ja, det kan vi se. Da må jeg en til ned da. Sånn. En obsidian. Sånn. Så legger jeg noen der. Begynner å bli mørkt, merker jeg. Det blir jo veldig sånn uproff det her da, for å si det sånn. Men i hvert fall når noe faller ned på obsidian pipe, så blir det tatt inn og sendt av gårde. Ja, den skal ikke være der. Hvis du bruker en motor på, så vil den suge inn et større område, men det skal bare holde det her. De frøene som måtte komme ut, de vil det noe anta at skal lande på obsidian pipe, og da trengs bare det. Skal vi se. Og så skal vi grave ut den. Skal vi legge rør der. Vi må jo stemme her da. Det er at det nå blir liggende og ting. Ja, ja. Det er ikke så nøye liksom. Det er ikke noen sånn krise å miste. Å ikke få med seg all cobblestone. Den har vi jo stort sett
mer enn nok av fra før. Sånn. God dag, sau. Har vi noen skrymlinger her? Nei. Og så tar vi den opp sånn. Da bør det ordne biffen. Og så kan vi lukke igjen her. Ja. Det er kanskje litt mer komplisert enn jeg hadde tenkt, men det gjør jo ingenting. Komplisert kan være bra. Ja. Nå skal den bare få stå der, og så vil den lage masse hvete etter hvert. Skal vi se her. Ja, faktisk hvis jeg lager flere gårder rundt denne her, eller sånne, så kan jeg bruke den diamondpipen til til å sende inn mere ting. Og det er jo bra. Ja, men med det så sier jeg vel tutelidu og pip pip.